Nå tenkte jeg å vise hvordan jeg legger opp med italiensk opplegg og strikker dobbeltstrikk i starten av opplegget på følinevåten. Denne metoden for opplegg kan selvfølgelig brukes på veldig mye annet også, men akkurat denne gangen så vil jeg vise hvordan jeg gjør dette på magic loop teknikk, altså jeg strikker på en lang rundpinne. Det gjør jeg for å unngå store mellomrom i vrangborden, sånn at vrangborden skal bli så jevn og pen som mulig. Nå har jeg funnet fram garnet mitt, og jeg har målt cirka hvor lang tråd jeg trenger på den korte enden. 3 ganger omtrent den lengden jeg skal ha på opplegget. Jeg har den korte enden av garnet mot meg, og den lange enden som kommer fra garnnøstet, den har jeg fra meg. Her har jeg ene enden av den lange rundpinnen min. Jeg har en rundpinne som er 80 cm lang. Det er greit når man skal strikke med magic loop. Da starter jeg med å legge garnet over pinnen, og så lager jeg en liten snurr på garnet rundt pinnen, sånn at det regnes som første maske. Den første masken, den tenker jeg er rett. Jeg holder garnet over pekefingeren og tommelen for å holde det ganske sånn stramt, for at det skal bli enklere å gjøre opplegget. Den neste masken jeg vil legge opp nå skal være en vrang maske. Da tar jeg pinnen under den bakerste tråden, under den forreste tråden, opp og henter den forreste tråden, tar den med under den bakerste tråden og opp på pinnen. Og her kan du se at den ser ut som en vrang maske. Så skal jeg gjøre en rett maske. Da tar jeg pinnen under den forreste tråden, over den bakerste tråden, henter garn, under den forreste tråden og opp på pinnen. Og her kan du se at den ser ut som en rett maske. Så skal jeg gjøre en vrang maske igjen. Under den bakerste, under den forreste, opp og henter den forreste tråden, under den bakerste og opp på pinnen. Så blir det en rett maske, under den forreste, over den bakerste, henter garn, under den forreste og opp på pinnen. Og sånn fortsetter jeg hele veien, helt til jeg har fått lagt opp så mange masker som jeg skal på pinnen. Dette blir en fin 8-tallsbevegelse. Nå har jeg fått lagt opp det antallet masker jeg skal ha på pinnen min. Og da sitter jeg igjen med en litt løs maske på slutten. Jeg legger garnet en ekstra liten runde rundt her for å passe på at det holder seg mens jeg styrer med og flytter litt på maskene mine. Jeg skal ha 34 masker på min pinne nå. Det betyr at jeg vil ha den andre siden. Da trekker jeg vaieren ut mellom maskene her. Da har jeg like mange masker på hver side. Og jeg setter maskene på
På den andre siden setter jeg opp på pinnen her. Nå kan du se jeg har 17 masker på den ene pinnen og 17 masker på den andre pinnen. Her har jeg garnet som jeg arbeider med. Nå skal jeg jo begynne å strikke på de maskene som er her borte. Jeg passer på at de ikke har noe snurr på seg. Og så vender jeg arbeidet sånn at jeg nå har den pinnen som jeg har her. Den kommer bakerst. Sånn. Du ser nå at arbeidsgarnet er på den bakerste pinnen. Og maskene som vi skal strikke er på den forreste pinnen. Nå er det viktig å passe på at det er garnet fra nøste som vi skal jobbe med. Og det andre garnet, det må vi liksom bare holde litt unna. Sånn, så det passer jeg på og legger over pinnen min, over fingeren min, unnskyld. Sånn at jeg holder godt på det. Og jeg har maskene som jeg skal jobbe med, de har jeg her i pinnen mot meg. Så tar jeg pinnen, den bakerste pinnen, trekker jeg ut sånn at maskene kommer på vaieren. Jeg har fortsatt vaier i andre enden. Og nå kan den pinnen fint møte denne pinnen og begynne å jobbe. Så da har jeg altså vaier på begge sider av arbeidet. Det er litt vanskelig å se, for jeg er nødt til å holde litt, så ikke maskene mine løsner. Da starter jeg med å strikke den første masken rett. Litt sånn klumsete i starten. Der ble den første rett. Så strammer jeg litt, sånn at arbeidet ikke får hull i starten. Den neste masken er vrang, og i og med at vi skal strikke dobbeltstrikk nå i starten, så skal jeg ta den neste masken vrang løst av med garnet på forsiden av arbeidet. Sånn, nå er den tatt løst av. Så skal jeg strikke den neste rett. Og den neste tar jeg løst av, som om den skal strikkes vrang, med garnet på forsiden av arbeidet. Så strikker jeg en rett. Tar neste løst av, med garnet på forsiden av arbeidet. Og sånn fortsetter jeg ut pinnen. Det er viktig å se til at det ikke er noe vridd, at maskene står rett på pinnen uten noe vridning, akkurat sånn som vi gjorde her. Og da kan jeg trekke den bakerste pinnen, kan jeg trekke ut, slik at vaieren kommer i en bue, akkurat sånn som den gjorde sist vi trakk ut. Og så begynner vi på den andre siden av arbeidet. Nå er det slik at den første masken her for meg er vrang, så jeg er nødt til å ta den løst av med garnet på forsiden. Stramme litt ekstra her for at det ikke skal bli noe hull, og så strikker jeg den neste masken rett. Så strikker jeg neste, eller tar den andre neste løst vrang av, med garnet på forsiden, og strikker den neste rett. Og sånn fortsetter jeg ut denne pinnen.
har nå kommet til veis ende på den første runden på arbeidet mitt. Og det er på tide å slippe den bakerste pinnen og trekke vaieren slik at den møter maskene på baksiden. Nå skal jeg begynne på runde 2 av arbeidet, og jeg snur da arbeidet igjen, slik at den bakerste pinnen kommer på forsiden, og den som var forrest i stad kommer bak. Nå dytter jeg maskene opp på den forreste pinnen. Passer på at det ikke har blitt noe snurr eller noe krøll på oppleggskanten. Her er den som er den korte enden. Når vi kommer her, så må vi hele tiden passe på at den kommer ned, så det ikke er den vi begynner å arbeide med. Nå trekker jeg den bakerste pinnen ut, så vaieren kommer ut i en bue. Det er en bue på andre siden, og jeg kan begynne å jobbe med maskene på den forreste pinnen. Her er jo den første masken er en rett maske, og den skal egentlig denne gangen løftes rett av med garnet på baksiden. Men fordi det er den første masken, og fordi vi har det litt sånn løst her, så velger jeg å strikke den rett. For å ikke få hull i siden av votten. Nå skal den vrange masken, som var løftet løst av på forrige runde, den strikkes vrang. Og så har vi kommet til den rette masken. Den skal løftes av som om den skal strikkes vrang med garnet på baksiden. Så neste maske strikkes vrang. Og den rette løftes av som om den skal strikkes vrang med garnet på baksiden. Sånn fortsetter jeg ut hele denne runden. Vrang. Rett løst av med garnet på baksiden. Vrang. Rett løst av med garnet på baksiden. Nå har jeg kommet til den siste masken, som er rett. Den løfter jeg rett løst av med garnet på baksiden. Og vi vet jo nå hvordan magic loopen fungerer. Da slipper jeg pinnen som jeg har i venstre hånd og trekker vaieren på baksiden til den møter maskene som står bak. Så snur vi arbeidet slik at den forreste pinnen kommer bakerst. Og dytter så maskene på den forreste pinnen opp på pinnen. Sånn. Så tar vi den bakerste pinnen og trekker den ut, slik at det kommer en bøy på vaieren. Og starter med å strikke maskene på den forreste pinnen. Den første er vrang. Den strikker vi vrang. Den neste er rett, så den løfter vi løst av. Så er det vrang. Og den neste er rett. Nå er jeg straks klar med det her opplegget og dobbelt strikkingen. Og når jeg har gjort ferdig denne runden her, så starter jeg med å strikke vrangborden på vanlig måte. Dette her vil danne en veldig, veldig fin og elastisk kant
til vottene mine.